Hallo? Du, det er Anne. Altså, jeg står her med din eldste datter og skal øvelseskjøre, men bilen er jo ikke her. Ah, da, sorry, det har jeg faktisk helt glemt, det. Ja. Jeg skal... Det dukket plutselig opp et møte her, skjønner du, så ble det litt kok. Ja. Noe viktig, eller? Ja, altså, jeg skal møte den nye typen til Rigmor for å liksom bli kjent med Eiriks kommende stefar. Ok. Får håpe det blir et hyggelig møte, da. Det tviler jeg på. Hvis han passer til Rigmor, så er han vel en iskald og følelsesløs type, tenker jeg. Ja, ok. Du får lykke til, da. Ja, takk skal du ha. Hallo? Nei, faen, beklager. Det er helt glemt. Altså, det ble litt kok her. Det kom plutselig et møte i veien her. Unnskyld. Men kan du ikke sende han en drosje opp til Sognsvann da? Jeg spanderer. Altså, det er det beste jeg kan få til nå. Og jeg beklager igjen. Ok, ja, ha det, ha det. Er det Geir? Ja. Ja, du er Trond? Ja. Nei, så hyggelig. Ja, hei. Hyggelig. Sett deg ned da. Ja. Jeg surer det litt til bare. Jeg har akkurat skal kjørt sønnen min opp på noen sånn naturdag opp på Sognsvann, skjønner du? Ok. Jeg har tre barn med tre forskjellige mødre. Da blir det ofte litt kok, kan du si. Ja. Og så har jeg en stor svakhet. Ja. Jeg greier ikke å sette grenser. Nei. Det eneste jeg vil er å være verdens beste pappa, så sier jeg ja til alt og står på pinne for både barn og ekster hele tiden. Og da er det alltid noe som rakner, og så blir alle skuffet. Skuffa, ikke sant? Jeg kjenner til den. Ja, du gjør det, ja. Ja, ja, ja. Det der, hei, du har lyst på noe. Kan jeg få det samme som han? En kaffe? Yes. Ok. Ja, men så hyggelig, ja. At du og Rigmor har møtt hverandre og... Ja, ja, tusen takk. Og så er jeg veldig spent på om det skulle bli stefar på Eirik, da. Det skjønner jeg. Kan være... Kan noen bli glad i stefaren sin, liksom? Det, ja. Det kan de. Jeg hadde en stefar da jeg var liten. Jeg ble kjempeglad i han. Det er ikke noe å bekymre seg for. Det var godt å høre. Ja, ja. Jeg lurte om det var en liten ting jeg kanskje kunne gitt. Som en liten sånn gave i starten til Eirik. Ja, så hyggelig tenkt, da. Det var VR-briller. VR-briller? Ja, det ønsker han seg. Jeg vet akkurat hva slags. Jeg kan kjøpe akkurat sånne briller som han ønsker seg, og pakke dem inn, og så kan du gi det som en gave fra deg til Eirik. Ja, tusen takk, det høres helt topp ut. Bare altså, hyggelig, det. Alt som kan øke sjansen til at Eirik liker meg, det. Og jeg tror ikke du skal være redd for det, fordi Eirik kommer til å like deg uansett. Tusen takk. Skjønne. Ok. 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 Hmm.